Sesam, sesam. Sånn blir det når du kommer. Haugesund rådhus lukker dørene, men ikke for bysbarn og turister som gjerne vil inn. Men fra neste uke må vi ringe på. Det skal fortsatt være et åpent hus, de som ønsker det. Turister som tar guidet tur vil få bli vist omkring i huset. Men jeg tror den tilgjengeligheten at alt er åpent til alle til enhver tid, den tiden er dessverre litt forbi. Og så må vi åpne det i mer kontrollerte former enn det har vært frem til nå. Synes du det er dessverre at det må stenges? Både og, utifra at alt skal være tilgjengelig for alle, er forstått et hensyn. Og så er det folks arbeidsplass på den andre siden, som må, og oppimot de to, så velger vi å ta tilgjengeligheten litt ned. Det er ikke et lukket rådhus, men det er et litt mindre tilgjengelig rådhus enn det var før. Men du vil komme inn i dette rommet, og så vil noen komme og hente deg til de møtene du har, eller så ringer du på en porttelefon, og så kommer noen og hjelper deg. Men hele huset er ikke tilgjengelig fra neste uke av. Norge er et av verdens mest åpne og tilgjengelige demokratier, men uønska ting skjer også her. Vi har hatt uønska hendelser her, uten at jeg kan gå nærmere inn på det. Men det har vært funnet personer inn på kontorer som absolutt ikke burde vært der. Så det er jo ikke et tiltak vi setter i gang, fordi vi har kjempelyst til det, men vi er rett og slett nødt. Hva tenker du om at rådhuset har vært åpent frem til nå? Et rådhus skal være åpent. Jeg tenker vi har masse politiske møter som skal være åpne, og det skal de fortsatt være. Da de dagene vi har de møtene, så kommer vi til vakter og sånt som passer på her og følger med. Nå har jo politikerne fra neste periode bestemt at de aller fleste politiske møter skal foregå på dagtid, altså i vår ordinære arbeidstid. Så det vil jo gjøre på en måte noe av den problemstillingen annerledes enn den vil være nå disse månedene. Men dette skal vi takle. Folk skal fortsatt komme inn til åpne møter. Det er viktig. Rådhuset fyller 88 år og er fredet av Riksantikvaren. Dermed har det tatt tid å få på plass en praktiske låseteknikk. Og det må kombineres i et hus som er vernet. Vi har brukt litt energi på å definere og finne ut hva vi skal gjøre. Men dette er døra som har vært der, som vi har hevet teknikk på. Og da er det et inngrep som passer til et verdig hus.